menneske fra Holmestrand. Vi ser det lehuset Holmestrand med telerommet ved antennemasta et bak. Og ser nå Holmestrands flaten Holmestrand stasjon. Stasjonsbygningen og godshuset på venstre hånd. Planavgangen veien inn til Holmestrand. Nummer 5. Innkjør av. Fire. På andre siden av E18. Passeres Mørstein.
80. Basestasjon radio. Dobbeltsporparsellen Sande vil gå til hit. Kabelkanalen vil slutte omtrent ved den sted som basestasjonen og radio stod der borte. Så I løpet av kort tid vil se her ved omlagt 78 til dobbeltspor forlengelsen av Sandeparsellen. Se anleggsområdet på siden her. 0,5. Passere Holm. 77. Sporet her kommer til å bli nedlagt. Den nye dobbeltsporet går lenger til høyre for oss. Ny trasé. Og svinger nå inn på Sande stasjon. Sande transformasjon, høyre side her. De gule støyskjermene på høyre I bildet vil nye Sandestasjonen komme. Vi starter opp igjen fra Sande. Hele stasjonsområdet her på Sande vil bli nedlagt og frigjort til andre formål når den nye dobbeltsporparsellen åpnes. K
2,5. Passerer Galleberg. Kjører nå under nye bremsa bru. Dobbelspor par sekunder vil gå over. Vi begynner Vetum-kabelkanal, 2,5. Kanalen som er lagt ut frem til forsignalet for skogeparsellen.
ser vi den nye dobbeltsporskjellen komme inn. Vi nærmer oss begynnelsen av skogeparsellen her. Da vi inne på skogeparsellen. Ferdig dobbeltsporparsell. Kabelkanalen går langs andre sporet. Og så er det Skoger Eleus, 63. På andre siden. Dobbeltsporparsellen ferdig, 60,5. Kabelkanalen fortsetter et stykke til. Nedover her som vi kaller Kobbervikdalen. Partiet fra der hvor skogeparsellen begynner og inn til Drammen er det ikke prosjektert, som heter 60, prosjektert ny bane. Før sent ute i modernisering Vestfoldbanen. Sluttet kabelkanalen med avspolingsindikator. Komma fem. Over i 18. Kjører nå parallelt med E18.
57. Så er det Fjellsbyen basstasjon. Vi er nærmest tettbebyggelsen i Drammen. Vi passerer straks Marienlyst fotballstadion. Den får vi på høyre side ganske straks. Så skal Strømsgodset ta imot et av seriens topplag, nemlig Stabæk, 16. mai. Spiller Strømsgodset elitseriekamp mot Stabæk på Marienlyst. Og det betyr at vi nærmer oss Drammen. I Drammen så får vi plattform av avstilling på høyre side. Det er ekspresstog. 0,5. Dagtog til Bergen og Bergensbanen. Det går fra Drammen klokken 11.32 fra spor nummer 1. Og lokaltog til retning Kongsberg. Det er avgang fra Drammen klokken 12.27. Dette går fra spor nummer 4. Dere som forlater oss nå, jeg håper dere har hatt en trivelig reise sammen med oss. Og håper dere velger det miljøvennlige alternativet, nemlig toget, på din neste reise. Ha en trivelig dag. Det er altså Drammen avstilling på høyre side. Takk. Kjørte under en veibro. 54. Går nå inn i siste kurve før vi nærmer oss Drammen stasjonsområde. Til hit går det kabelkanal fra Drammen stasjon. Eller telerommet i stasjonsbygningen. Drammen ny koblingshus ligger på mursteinshus til høyre her. Krysset nå sporen inn til godsterminalen. Og sporet retning Kongsberg, Gulskogen og Sunnland går nå til høyre bildet. Her kabelkryss. Der borte ved togene til en kabelkanal som går nå på høyre side, inn til Drammen. Du kan se den kabelkanalen som egentlig går langs Sørlandsbanen på kanten her. Krysser over Grønlandsovergangen. Går inn mot persontrafikkstasjon. Det går flere kabelkanaler her på stasjonsområdet. Den nyeste går ut til høyre på elvesida, og den eldste ligger i plattforma. Vi kjører over Drammen stasjonsområde. Stasjonsbygningen er over til venstre. Vi kjører spor 1. Telerommet er i første etasjen på velferdsbyggelsen over venstre side, der vi ser den doble kjølelageret som kommer nå. Inn der ligger telerommet. Her er det et kryss over til ytterkanten, og det går kabelrør i plattformkanten, i plattforma, ut til en kanal som begynner her ute. Det er sammenlignet en kabelkanal fra Drammen
til Asker og Oslo. Nye kanalen går langs det sporet her over broen, de nye broene. I den kanalen her ligger en ny G8 kanalfiberkabel.